Ja, nei, jeg Tore Øtdal, eier av Herstua Grus AS, og vi driver i Maura med mottak av fyllmasser, forurensa masser og salg av jord og grus og andre pukkfraksjoner. Ja, her på Herstua da, så har vi en maskinpark som da er veldig oransje. Vi har gått an å skaffe seg en ny 370, og så har vi en ulastet 310, og så har vi en 250 og en graver, og så har vi en 350 graver. Hvorfor har du så mye touch? Nei, det er fordi at vi har vært veldig fornøyd med service og lite tull. Så, og det er jo, kan du si, og bra kjørekomfort. Så det er vi veldig fornøyd med, og ikke minst salgsapparatet, det er vi veldig fornøyd med. Så, ja. så vi satser på oransje og i touchy.